Hei, velkommen til tema i statistikk. Dagens tema er tilstrekkelig statistikk. Dette begrepet er et av de mest sentrale i teoretisk statistikk. Tilstrekkelig statistikk. La x1 til og med x1000 være et tilfeldig utvalg fra en fordeling. Hva betyr påstandene under? Empirisk middel er tilstrekkelig for binomisk parameter p. Empirisk middel er tilstrekkelig for parameteren beta i eksponentiell fordeling. Minste og største verdi, x1 til x1000, er tilstrekkelig for uniform fordeling på, som er fordelt my minus 1 til my pluss 1. Geometrisk middel og empirisk middel, x tilde og x strek, er tilstrekkelig for gamma-parameterne alfa og beta. Til slutt, det mest kjente eksempel, empirisk middel og varians, x-strek og s i annen, er tilstrekkelig for parameterne my og sigma i annen i normalfordelingen. Alt dette som står her er sant, men hva betyr det? Du skal lære om hva betyr det at en statistikk T er tilstrekkelig. Faktoriseringsteoremet, som sier at sannsynlighetstettheten er lik en funksjon G, av t og theta, ganger en funksjon h av x. Tilstrekkelighetsprinsippet. Fischer-informasjonen til x er lik Fischer-informasjonen til t. Og så skal vi se eksempel på suffisiens eller tilstrekkelighet. Mange foretrekker å bruke ordet suffisient, men jeg bruker mest tilstrekkelig. Disse to ordene er ekvivalente. Suffisient er altså lik tilstrekkelig. Intuisjon, den sier at T er tilstrekkelig dersom den inneholder all informasjon om modellparameteren. Det er intuisjonen bak begrepet. Vi har en definisjon. Vi sier at T er tilstrekkelig dersom den betingede fordelingen til x i T har en fordeling som ikke avhenger av modellparameteren theta. Begrunnelsen er som følger. Dersom vi har observert T, som da er en tilstrekkelig statistikk, så kan vi simulere X-merke fra X gitt T. Da følger det at X-merke og den opprinnelige X har samme fordeling, og dermed så vil de inneholde samme informasjon og like mye informasjon om modellparameteren. Så dermed kan vi fra T generere X-merke med like mye informasjon som den opprinnelige X. I denne forstand vil T inneholde like mye informasjon som dataene vi startet med. Faktoriseringsteoremet. Dette teoremet gjør det mulig å regne enkelt med suffisiente og tilstrekkelige statistikker. T er da antatt å være lik phi av x, og den er tilstrekkelig hvis og bare hvis sannsynlighetstettheten fx theta er en funksjon av gt theta ganger h av x. Poenget er at funksjonen g avhenger kun av theta og t, som er tilstrekkelig. Funksjonen h avhenger ikke av theta. Vi skal bevise begge deler her. Vi starter med hvis-delen. Da antar vi at vi har denne faktoriseringen, og så skal vi vise at den betingede fordelingen ikke avhenger av theta. Da ser vi her betinget fordeling til x i t, det er som vanlig lik joint-fordelingen, eller simultanfordelingen til x og t, delt på sannsynlighetstettheten til t. Så setter vi inn det vi har her oppe for f. fx-theta, den er lik g ganger h, så her har vi g ganger h. Nede i nevneren så skal vi regne ut fordelingen til t, og det blir å summere over alle x-merke. Og her ser vi at i og med at vi har felles faktor her, g, og g, så ser vi på høyre siden at avhengigheten til theta er borte. Med andre ord så er sannsynlighetstettheten til x gitt t ikke en funksjon av theta. Det var den vanskelige delen, men det er, som vi ser, slett ikke så vanskelig når vi regner rett frem. Dette er for en diskret fordeling. Så gjør vi det andre veien. Da starter vi med sannsynlighetstettheten. Den kan skrives slik, og simultanfordelingen blir slik. Denne er lik 1 når phi av x er lik t.
Denne her er lik 1 kun når phi av x er lik t. Denne er lik produktet av fordelingen til x gitt t ganger tettheten til t. Det er rett frem regning via Bayes teorem. Og så ser vi at her er vi faktisk fremme. Her har vi denne her, f, at, som fortsatt av teta er x i t, den per antagelse avhenger den ikke av teta, så det blir funksjonen h av x. Og fordelingen til t står her, og det er funksjonen g av t og teta. Så dermed har vi vist den andre veien også. Så beviset er nok så enkelt i det diskrete tilfellet. I det kontinuerlige tilfellet så er det vanskeligere, så det beviset utelater vi. Tilstrekkelighetsprinsippet, det sier at dersom en statistikk er tilstrekkelig, så skal statistisk inferens være basert på denne. Hva betyr det? Jo, det betyr at hvis vi har en statistikk som er tilstrekkelig, så skal vår beslutning kunne skrives som en funksjon av denne tilstrekkelige statistikken. Så det skal gjelde for alle tilstrekkelige statistikker. Dataene selv er tilstrekkelige. Men poenget er at vi kan finne tilstrekkelige statistikker som har mye færre komponenter, for eksempel 2 komponenter fremfor 1000. Da kan vi finne en funksjon bare av disse 2 verdiene. Det kan være mye enklere. Så vi har et eksempel. X1 som estimator for my, basert på tilfeldig utvalg, X1 til og med Xn fra normalfordelingen my sigma jan, den vil jo estimere my, men den bryter med tilstrekkelighetsprinsippet. Intuitivt så skjønner vi at det vil være dumt å kaste bort all informasjon som er i X2 og oppover, men her har vi et prinsipp som sier at dette er ikke lov fordi det bryter med tilstrekkelighetsprinsippet. Vi kan også se her at betinget fordeling til dataene gitt X1, det vil jo rett og slett være simultanfordelingen til X2 oppover. Den vil jo avhenge av parameteren, så informasjonen i X1 er ikke tilstrekkelig. Derimot så har vi at X-middel og empirisk varians er tilstrekkelig. Det kan vi vise ved hjelp av faktoriseringsteoremet. X-strek er derfor en tillatt estimator. Den inneholder all informasjon om modellparameteren my i dette tilfellet. Så i stedet for å ha en tall, som er et stort antall kan være, det kan være 1000, så kan vi nøye oss med disse 2 tallene, empirisk middel og empirisk varians. De inneholder all informasjon. Så som du forstår, så er dette en stor forenkling i mange situasjoner. Så informasjonen er insuffisient. Dersom en statistikk t er lik en funksjon phi av x, hvis den er tilstrekkelig, så gjelder at Fischer-informasjonen til t er lik Fischer-informasjonen til x. Så på denne måten er informasjonen i t og x også lik. Beviset for dette er enkelt. Vi setter f av x, vel, det er lik forventningsverdien til theta, til likelihood-funksjonen, eller rimelighetsfunksjonen til x, derivert delt på rimelighetsfunksjonen til x, opphøyd i annen. Og den er faktisk lik Fischer-informasjonen til t, fordi lx er lik lt ganger hx. Hvis vi setter inn det, så forkortes faktoren hx, så beviset er trivielt. Fischer-informasjonen er uendret. Det er en tilleggsinformasjon her, som vi kan merke oss at Lx er lik Lt ganger Hx. Vi hadde generelt en faktorisering. Her ser vi at faktoriseringen er slik at vi faktisk får rimelighetsfunksjonen til x lik rimelighetsfunksjonen til t, som er tilstrekkelig, ganger en eller annen funksjon av Hx. Så ikke bare har vi en faktorisering, men en av faktorene er rimelighetsfunksjonen til t. Vi kan observere her videre at Kramer-Rao-grensen, den er uendret dersom t brukes fremfor x i estimering. Vel, da må man vite om Kramer-Rao sin ulikhet, og i Kramer-Rao sin ulikhet så inngår Fischer-informasjonen og gir Kramer-Raos nedre grense, og i og med at den er lik for x og t, så får vi samme nedre grense. Det betyr at presisjonen til en estimator basert på x er begrenset nedad på samme måte som presisjonen i funksjonen av t som er tilstrekkelig. Så på denne måten kan t gi en like presis estimator som x.
For et eksempel. La t være lik x1 pluss prikk, prikk, prikk pluss xn gitt et tilfeldig utvalg fra eksponensialfordeling. Da kan vi regne ut at Fischer-informasjonen til t, den vil da være lik Fischer-informasjonen til x1 opp til xn, og på grunn av uavhengighet er den lik n ganger Fischer-informasjonen til x1. Så dette er en forenkling hvis vi skal regne ut Fischer-informasjonen til t. Vi slipper å gå veien om å regne ut sannsynlighetsfordelingen til t. I tillegg vet vi også at estimatoren for parameteren her skal være en funksjon av t ifølge tilstrekkelighetsprinsippet. Så i stedet for å ta utgangspunkt i alle x-ene, så holder det å ta utgangspunkt i dette ene tallet t. Det ene tallet t vil inneholde all informasjon om den ukjente parameteren. Igjen ser vi at dette er en stor forenkling. Vi går fra mange tall til ett tall som vi skal gjøre et eller annet med. Så ser vi på eksponensialfordelingen videre. Vi lar x1 til xn være tilfeldig utvalg fra eksponensialfordelingen. Da vil rimelighetsfunksjonen som vi ser her være lik produktet av sannsynlighetstetthetene til hver xi. Dette produktet, der har vi en eksponent, så produktet går over til en sum oppi eksponenten. Summen av xi-ene gir t. Så her har vi skrevet rimelighetsfunksjonen lik et eller annet som bare er en funksjon av t og parameteren beta. Dette her er faktisk da beviset for at t lik summen av xi-ene er tilstrekkelig. Nå har vi brukt faktoriseringsteoremet til å bevise at t er tilstrekkelig. Så regningen som vi ser er enkel, og det er denne måten vi viser at en statistikk er tilstrekkelig på. Vi kan vise direkte at den betingede fordelingen gitt t er uavhengig av modellparameteren, men det vil være mer komplisert. Konklusjonen her er at x-strek lik t delt på n. T delt på n er jo en 1-1 funksjon av t, så jeg kunne godt i stedet for t her oppe sette x-strek ganger n. Så l vil også være en funksjon av x-strek direkte, så x-strek vil også være en suffisient eller tilstrekkelig statistikk. Videre så er dette en sann estimator, det betyr hvis vi regner ut forventningsverdien til x-strek, så blir den lik beta. Og den vil ha minimal varians lik Kramer-Rao-grensen, det kan vi vise ved å regne ut. Men i tillegg her, så, fordi den er basert på denne statistikken, så vil den være den beste mulige ifølge tilstrekkelighetsprinsippet her. Dette følger fordi denne statistikken er det man kaller komplett og minimal. Dette vil du lære mer om i videre kurs, så suffisiensbegrepet er noe du skal se videre på i mer avanserte kurs. Vi bruker det til å finne optimale eller best mulige inferensprosedyrer, og spesielt beste mulige estimatorer. Skal vi se på uniform fordeling? Så la x1 til xn være tilfeldig utvalg fra intervallet fra 0 til theta. Da skriver vi opp rimelighetsfunksjonen L. Den vil igjen være et produkt av sannsynlighetstettheten etter hver enkelt xi. Dette skriver jeg som en indikatorfunksjon. Denne her er lik 1 når xi ligger mellom 0 og theta. Og så deler vi med theta for at det skal være en sannsynlighetstetthet. Vi ganger sammen alle disse her, så ser vi at den største verdien til xn, hvis den ligger mellom 0 og theta, så er den lik 1. Ellers er den lik 0. Så den likheten herfra til dit viser at største observasjon er en tilstrekkelig statistikk. Det betyr at betinget fordeling til alle x-ene gitt denne største observasjonen ikke avhenger av theta. Det er alt annet enn opplagt, men på grunn av faktoriseringsteoremet, som har denne enkle regningen her, så er det en konsekvens. Så vi har vist at største observasjon inneholder all informasjon om theta i dette tilfellet. Så vi har mange observasjoner og går over til bare én. En stor forenkling. Konklusjonen her er at theta hatt lik den største observasjonen ganger n pluss 1 delt på n. Det er en sann estimator med minimal varians. At den har minimal varians følger fra mer videregående teoremer, fordi den er både komplett og minimal,
At den er sann følger ved å regne ut forventningsverdien. Så forventningsverdien til theta hat blir lik theta her. Denne regningen skal vi ikke gjøre, men det kan du gjøre på egen hånd. Så vi kan observere her usikkerheten til theta hat. Hvis vi regner ut variansen, den er mindre enn det vi ville få ved å regne ut for Kramer-Rao-grensen. Så det ser ut som vi bryter med informasjonsulikheten. Det gjør vi strengt tatt ikke, fordi hvis vi ser nøyere på dette, så vil vi se at Kramer-Rao-grensen her, den er faktisk ikke definert. Vi skal derivere denne her som funksjon av theta, og den har et sprang. Så Fischer-informasjonen er faktisk ikke definert i dette tilfellet. Så Kramer-Rao-grensen og informasjonsulikheten, den er spilt ut på sidelinjen, men suffisiensprinsippet kan brukes stadig vekk, og den gir oss beste mulige estimator. En oppsummering til slutt. En tilstrekkelig statistikk inneholder all informasjon. Vel, den inneholder all informasjon om den ukjente parameteren som vi er ute etter. Fischer-informasjonen, den er uendret hvis vi går fra alle observasjonene til en suffisient. Og mulig nøyaktighet er dermed uendret, fordi Kramer-Raos nedre grense er den samme. Faktoriseringsteoremet er verktøyet her. Det brukes til å regne ut de statistikkene, eller identifisere de statistikkene som er suffisiente eller tilstrekkelige. Tilstrekkelighetsprinsippet, det sier at enhver statistisk inferens, det vil si enhver prosedyre for å gjøre beslutninger basert på data, det skal baseres på en tilstrekkelig statistikk. Så for normalfordelingen betyr det at x-strek og empirisk varians, det vil si empirisk middel og empirisk varians, inneholder all informasjon om de ukjente parameterne, og det er nok å se på funksjoner av disse to. Stor datareduksjon. Slik gjelder det for de andre eksemplene vi har sett på også. Vi hadde normalfordeling, som vi nevnte nå, vi har eksponensialfordeling, vi har uniformfordeling, og listen kan lages mye, mye lenger, og det kan gjelde for mye mer kompliserte modeller. Alt i alt så er begrepet tilstrekkelig statistikk antagelig det mest sentrale som finnes i teoretisk statistikk. Takk for oppmerksomheten.